Se, der kommer det en ku i tunnelen, sammen med en liten bikkje. Hva gjør de to her så sent på kvelden? Hvorfor de sammen, tro? Det han ku eller det ku hun? Den farlig eller ikke? Det schäfer eller det buhund? Ville loggre eller gör? Ville loggre eller göra som de gör när de går ut? Åh, hattstativ! Knutsen hämtar en knut. Se, där kommer det en ku i tunnelen. Den rømling fra et cirkus. Kanskje jobbet den på karusellen, for den ser litt svimmel ut. For